Nå skal KNM Fridtjof Nansen over til USA for å starte integreringen med Carrier Strike Group 8, som en amerikansk hangarskipsgruppe. Og når de er ferdig med sertifiseringsøvelse og alle forberedelser, så kommer de til å gå ut i operasjoner med den samme hangarskipsgruppen. Først så er hele forsvarskonseptet vårt bygd på at vi kan få alliert støtte, og det å integrere seg med amerikanske styrker er derfor kjempeviktig. Så det andre poenget er at en hangarskipsgruppe den bidrar til å opprettholde havretten. Havretten er utrolig viktig for Norge. Den er grunnlaget for fiskerinæring, for skipsnæring, for olje- og gassnæring, alt vi driver med til havs. Så det er utrolig viktig for Norge og i norsk interesse da, å være med å sikre denne havretten. Nei, dette er et utrolig spennende oppdrag. Viktig for Norge. Første gang vi gjør dette. Utrolig utfordring for besetningen. Viktig, kjempeviktig erfaring. Vi kommer til å følge nøye med og se frem til å høre hva besetningen foretar seg. Og ønsker alle ombord lykke til med oppdraget.